Borøya ved Stoppmarknes man kommet godt I gang med grunnarbeidet for det nye kloakkrenseanlegget som skal være klart til bruk I august. To rørledninger fra Hasseløya skal føres frem til det nye anlegget. Der skal avfallet filtreres sånn at det ut av anlegget kommer møkk som skal brukes som brensel I et fjernvarmeanlegg, samt også tilnærmet helt rent vann som slippes ut I havet. I tilknytning til anlegget bygges det også ny gang- og sykkelvei, samt en ny busslomme. Og prislappen på prosjektet totalt rundt 11,5 millioner kroner.